President, jeg vil også benytte anledningen til å ønske statsråden godt nytt år. I et referat fra møtet 18. februar 2010 mellom Helse- og omsorgsdepartementet og Helse Midt-Norge kommer det fram at Helse- og omsorgsdepartementet vil ha et sykehus i Helse Nordmøre og Romsdal, og at dette skal plasseres så nært Kristiansund at det blir akseptert av den politiske ledelsen der. Vil statsråden benekte at dette ble uttrykt på det møtet av den politiske ledelsen? La meg først få gi uttrykk for et godt nytt år, også til Bent Høie. Når det gjelder lokalisering eller valg av byggeløsning for et nytt sykehus i Helse Midt-Norge, så har regjeringen ikke konkludert på det. Det er riktig at det ble avholdt et møte mellom Helse- og omsorgsdepartementet og Helse Midt-Norge den 18. februar i fjor etter ønske fra styrelederen i Helse Midt-Norge. Jeg var ikke selv til stede. Det ble ikke skrevet noe referat fra dette møtet. Representanten Høie baserer seg på et personlig notat som styrelederen opplyser at han utarbeidet etter møtet, hvor han oppsummerer sine inntrykk. Det var ulike temaer som ble diskutert på møtet, blant annet konseptplaner for nytt sykehus i Molde. På den tiden ventet Helse Midt-Norge på tilbakemelding på konseptplaner for nytt sykehus i Molde. Planene var tidligere oversendt til departementet. I møtet ble det fra departementets side påpekt at de oversendte konseptplanene kun inneholdt en alternativ utbyggingsløsning for nytt sykehus. Generelt er det slik at flere alternative utbyggingsløsninger skal utredes når større investeringsprosjekter planlegges. Dermed ble 2 alternativer diskutert, både nullalternativet, altså en oppgradering av dagens sykehus, og alternativet med ett felles sykehus i Nordmøre og Romsdal. Min tilbakemelding på den oversendte konseptrapporten ga jeg i brev av 11. mars 2010. Jeg vil være helt sikker på at vi velger den beste løsningen for befolkningen i området, og at løsningen er økonomisk mulig å gjennomføre. I brevet ba jeg derfor om ytterligere utredninger knyttet til faglige og økonomiske forhold ved konseptplanene. Videre at videreføring av drift i dagens lokaler og ett felles sykehus i Nordmøre og Romsdal skulle utredes i det videre planleggingsarbeidet. Dette brevet oppsummerer Helse- og omsorgsdepartementet, og også derfor min holdning i saken på det daværende tidspunkt. Jeg vil følge denne saken videre på egnet måte innenfor foretakslovens rammer for å forsikre meg om at befolkningen i det aktuelle området får det best mulige tilbudet. Jeg vil også følge opp Stortingets behandling av Prop. 1 S 2010-2011, hvor det slås fast at investeringer over 500 millioner skal forelegges departementet. Videre at de regionale helseforetakene fra og med 2011 underlegges en 4-årig prøveordning med ekstern kvalitetssikring av konseptfaseutredninger, tilsvarende den statlige KS1-ordningen. Bent Høie. Ja, president, møtet kan ikke ha vært helt uten betydning, fordi helseministeren refererer jo til møtet i det brevet av 11. mars som hun trekker fram. Der ber det om en utredning. Utredningen blir jo gjort av styret i Helse Nordmøre og Romsdal, og de kommer fram til samme konklusjon. Da sender igjen helseministeren et nytt brev der han ber om videre utredning av alternativene. Det kan virke som om statsråden her har bestemt seg om å spørre helt til hun får det svaret som hun egentlig har bestemt seg for at hun ønsker. Men hvis den virkelig ønsker å styre helsevesenet, hadde det ikke da vært bedre å faktisk vært ærlig og åpen med den konklusjonen som man ønsker, sånn at man faktisk hadde tatt ansvaret for den konklusjonen som statsråden åpenbart styrer i retning mot. Statsråd Strøm-Erichsen. Når det gjelder det siste brevet som jeg har svart på til Helse Midt-Norge, så er det aller viktigste i det brevet, det er jo en påpekning på, som Helse Midt-Norge i sin rapport til meg, sier at de har ikke penger til å begynne å bygge dette før i 2018. Det er jo det som er den viktige saken i dette. Og da er det også slik at det er mulig å utrede noe videre
på dette som vil være den største utfordringen vår i helsevesenet i fremtiden, uansett hvem som sitter i helseministerstolen, og det er å skaffe kompetente fagmiljø, og også sørge for at disse fagmiljøene blir så komplekse at man virkelig klarer å ha et godt tilbud til befolkningen. Og det er mange som har kommet med henvendelser om at de ønsker ett sykehus, men jeg har ikke tatt stilling, og jeg har heller ikke tatt stilling til noe som helst når det gjelder lokalisering. Ser ikke helseministeren at ved å ikke bidra til at det trekkes noen konklusjoner i denne saken, men tvert imot la diskusjonen gå videre over så mange år, så vil den prosessen som helseministeren har her satt i gang, innebære en flerårig, veldig dypgripende konflikt mellom to sykehus i samme helseregion, der en faktisk oppnår det motsatte av det helseministeren trekker fram i sitt brev, nemlig at det vil være svært vanskelig å rekruttere dyktige fagfolk til to helsemiljøer som i så stor grad er i konflikt med hverandre, i en region der to byer som begge to erklærer at de er i krig mot hverandre. Gjennom mange år, som det her er snakk om, faktisk har helseministeren bidratt til å sette i gang en prosess som vil svekke det totale helsetilbudet i denne regionen. President, det er alvorlig det som er av konflikt som kommer til syne. Det tror jeg alle som ser det og legger merke til. Men det må jo ikke føre til at ikke pasientene får en god behandling. Jeg har jo også bedt om at man vurderer ett helseforetak i hele fylket. Det er altså et fylke som har ca. 260 000 innbyggere, hvis jeg husker riktig, og 4 sykehus i dag. De bør kunne gi et godt tilbud, et meget godt tilbud til befolkningen, og det er jeg også helt sikker på at de gjør. Men det er noe sånn en gang at når man skal investere nesten 3 milliarder kroner, så må vi der som andre steder vite at vi investerer de pengene på en best mulig og mest mulig fremtidsrettet måte. Og poenget nå er jo at Helse Midt-Norge ikke har den finansielle styrken til å ta og bære dette sånn som situasjonen er i dag.